Det er jo helt utrolig mange som har kommet for å se avdukingen her. Dette bildet her er tatt på Vågen i Bergen den 3. desember 1884, da en av de største folkefestene i Bergens historie fant sted. Som vi ser så har tusenvis av bergensere trosset kulde, slaps og snø for å få med seg feiringa av byens store sønn, Ludvig Holberg, på hans 200-årsdag, der høydepunktet var avdukinga av Johan Børjesons Holberg-monument på Vågsalmenningen. Denne begivenheten var ikke bare et høydepunkt for Holberg og for bergensere. Det var også et høydepunkt i historien til en av Norges eldste frivillige organisasjoner, Det Nyttige Selskap, som ble stiftet i oktober 1774, og som i disse dager altså feirer 250 år. Det er ingen selvfølge at Det Nyttige Selskap skulle få en så lang historie. Det forstår man hvis man blar litt i arkivene som oppbevares her i spesialsamlingene, og som vitner om en organisasjon som flere ganger har måttet endre kurs betraktelig for å kunne svare til sitt løfterike navn, nemlig at det skal være nyttig. Det Nyttige Selskap ble opprinnelig stiftet i Bergen av Jens Boalt, og da som et såkalt landhusholdningsselskap, der målet var gjennom utlysning av premieoppgaver å bidra til å effektivisere og forbedre ressursutnyttelsen i ulike næringer som jordbruk og fiske. Samtidig kunne også ulike former for opplysningsarbeid, for eksempel knyttet til forbedring av hygiene og folkehelse, premieres. Formålet til selskapet var kort og godt å øke den allmenne levestandarden på Vestlandet i en tid der forholdene var tøffe. Etter hvert som tidene endret seg, skulle det offentlige gradvis komme inn og overta oppgaver, eksempelvis innen helse og infrastruktur, som fort kunne gjort selskapet overflødig. Sånn gikk det ikke. Når Det Nyttige Selskap i senere tid har blitt bedre kjent for benker, beplantning og andre behagende tiltak langs veiene enn utbedring av veier, så henger det sammen med selskapets evne til omstilling, der det kanskje største omslaget i selskapets historie var overgangen fra å være et praktisk og framtidsrettet opplysningsforetak til å bli et mer bakoverskuende foretak i forskjønnelsen og minnekulturens tegn. Og for meg så står altså det omfattende prosjektet med Holbergstøtten, som kulminerte med folkefesten på Vågsalmenningen i 1884, som det synligste vitnemålet om hvor godt ildsjelene i Det Nyttige Selskap gjennom tidene har lykkes i å lese, forstå og tilpasse seg behovene i sin egen tid. Så kan man kanskje spørre hvilken relevans dette bildet, og kanskje også dette nyttige selskapet, har i dag. Er det fortsatt bruk for nytte? Det vil jeg mene. På vei inn i en ny tid med globale utfordringer knyttet til blant annet klima og bærekraft, er det ikke fritt for at Det Nyttige Selskap på ny står overfor omfattende omstilling, der blikket atter må vendes framover, uten dermed å glemme historien som ligger bevart her i arkivene.